En tvangslidelse er en psykisk lidelse som rammer, det er vanlig å regne at det rammer rundt 0,5-1% av befolkningen til enhver tid. Det som kjennetegner lidelsen er at man opplever at man får tvangstanker og utfører tvangshandlinger. En tvangstanke er en tanke, et bilde, en impuls, noe som dukker opp, og som man synes er helt forferdelig, som skaper forferdelig mye angst og uro. Det er ikke noe man selv går god for. Det er ikke noe man opplever at dette er noe man ønsker eller vil. Det er nesten det motsatte. Det er det siste man ønsker skal skje. Men når det kommer, så får man en tvil, en uro, en usikkerhet knyttet til om det virkelig kan komme til å skje, eller hva det betyr at det dukker opp. Sånn at når tvangstanken da kommer, så vil de fleste forsøke, dytte det bort, ikke tenke på det, gjøre andre ting for å forsikre seg om at det man tenker ikke skal skje, og for å dempe det ubehaget som det da innebærer. En tvangshandling er en repetert handling som utføres for å dempe det ubehaget, eller forhindre det man er redd skal skje, når man da får en tvangstanke. De fleste med tvangstanker vil også prøve så godt de kan ikke å tenke på det de får tanker om. Og det er klart, det er problematisk, fordi at det å bestemme seg for å ikke tenke på noe fungerer ganske dårlig. Det blir litt som å forsøke å ikke tenke på en isbjørn, eller å ikke tenke på en rosa elefant. At jo hardere man forsøker å ikke tenke på det, jo mer ser man at det typisk dukker opp. Det handler blant annet om at oppgaven i seg selv er ulogisk. Det er ikke mulig å gjøre oppgaven. For hvordan skal du kunne vite at du klarer oppgaven uten å bryte den? Hvordan kan du vite at du ikke tenker på en rosa elefant uten å bryte oppgaven? Det går ikke. Sånn at forsøkene på å ikke tenke disse tankene fører ofte til mer. Deretter utføres ritualer, ulike ting, for å dempe ubehaget, forhindre det. Noe av problemet med det er at det fungerer i første omgang. Man opplever at ubehaget går bort, man får en trygghet. Problemet med det er jo at etter en stund så dukker samme tanken opp på nytt, og da samme behovet for å skulle nøytralisere det. Og der har du noe av kjernen i lidelsen. Du får en sånn vekselvirkning der man får disse forferdelige ubehagelige tankene, og deretter gjør forskjellige ting for å skulle forhindre dette. Og så tar det bare mer og mer tid, og går mer og mer utover livet til de som er rammet ut av det.